Det er nice. Det er nice? Ja. Er det nice? Ja, det er nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei, nesten ikke. Nesten. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Ja. Det, har vi laget sånne jingles og sånne? Nei. Nei, jeg har ikke kommet sånn. Nei, men vi skal lage det før den blir sluppet. Ja, jinglen er nå 10 bomter, ut på tur. Det er så dårlig. Men det gjenspiller oss. Det vi skal. Så jeg ikke gjør det for avansert. Har vi laget noen notat i dag til hva vi skal snakke om? Nei. Jeg muta. Nei. Sånn slump. Daniel? Ja? Ja. Da, nok en gang. Herregud. Det er den beste introen jeg har hatt. Altså, tok du opp det da? For da kan du jo klippe det inn. Nei, jeg har muta det. Ja. Nei, altså vi har litt issues i dag. Ja, det er barn. Det er barn. Altså, i dag dine barn. Neste gang er det mine barn. Ja. Det er liksom sånn det er å ha barn. Sånn er det å ha barn. Ja. Så velkommen så, nok en gang, Bomturpod. Ja. Sesong 2, ja. Episode 6. Forrige episode så var vi så smarte at vi ba om forslag til episoder. Ja. Og det tok ikke mer enn 36 sekunder, tror jeg, fra nei. Den episoden da ute til vi fikk noen forslag. Nei. Og så slu som vi er, så har vi jo da bare hanket inn han som kom med det første og beste forslaget. Ja. Han skal få lov å være med, og... Ja, det er jo en kar vi har hatt med før. Ja. Og denne episoden her, den kommer til å være litt sånn, jeg skal holde meg litt i bakgrunnen. Ja, det tror jeg er lurt. Ja, fordi at mine EDB-kunnskaper er på høyde med Dagfart Tønnesen sine EDB-kunnskaper. Ja, referanse til gå inn og se der. Ja, altså han har lagt ut en gøy video som vi har vært med å påvirke. Opp mot noe fisk. Han fisker da. Han fisker. Ja, vild på fisking. I full lårdedress og sixpence. Og det er ganske gøy. Gå inn på Dagfart og se den. Den er ganske morsom. Ja. Men det er kun morsomt hvis du bor i Bergen og vet hva bergenser er for noe. Ja, for du vet jo ikke hvem Dagfart var. Det, han er superkjendis i Bergen. Ja. Vet du hvem Dagfart er? Dagfart. Ja, ja. Jeg kan ha superkjendis i hele Norge da. Han popper opp på Facebook og alt mulig stadig vekk. Så... Det ser du, Simon. Ja, det er kun meg som ikke har fått med. Ja. Siste videoen hans der, da, det, der er vi sterke påvirkere, for å si det sånn. Du skal ikke leite lenge før du finner oss i videoen. Ja. Nå sniktitt av litt her, ja. Ja, nå har dere jo hørt, kanskje, og for den ivrige lytter av Bomtur. Velkommen, Lars Holte. Takk for det, takk for det. Og du kan jo selv si litt kjapt, sånn som du var inne på i sted, hva er det du, ditt forslag var? Jeg kom jo med et forslag til en podd, da, og kanskje bare blåse gjennom rett og slett alle artene i havfiskeren, og ta en kort oppsummering om når er det best å fiske det, hvor er det best å fiske det. Hvordan er det best å fiske det? Type tackle, type agn, habitat. Og så har vi lagt på en liten sånn cheat code da, på hvordan få maks score på de fiskene. Ja. Og nå som jeg var med det å komme med forslag, så ble jeg jo hanket inn for å gjøre det også. Så det ble jo litt ærefrykt. Jeg er vel ikke verdensmester i samtlige. Det er litt flåset å påstå, men jeg kan prøve i hvert fall. Ja, altså du har teorien klar til å være verdensmester. Teorien har jeg, men det meste har jeg hentet ut fra eget hodet. Da, så har jeg småtittet litt på hyse og lommere og sånne teite ting som ikke har fisket tonnevis av selv. Ja, for lomre, det er en forbannet teit. Altså før vi går i gang, lomre, det er en forbannet teit fisk. Ja, det er en teit. Jeg har en historie som må bare blåse gjennom der. Jeg har prøvd på lomre nå, i hvert fall hatt 8-9 turer på en plass hvor vi vet at det er lomre. Altså du ser det jo fremme for overflaten omtrent. Og så, først så kommer Magner, slipper ut i, bruker en halvannen time, får seg i lomre som er ganske stor. Og så kommer andre, så får han seg fremme i lomre også. Han får to. Han får to, ja. Og så er jeg der og fortsetter å fiske, og så ringer min far meg, så spør han, han er fersking da i år. Han er med liksom for å trene litt. Så ringer han meg, og så, det er ute og fisker, jeg har pause fra jobb i 2 timer. Ja, jeg er nå nede på kajen der og der. Og så, ja, jeg kommer ned. Har du en stang jeg kan låne deg? Ja, jeg har en stang du kan låne. Plumper han ute i noen rekebiter og noen greier, går det kanskje 2 minutter, murer han opp en lomre, og så, da må jeg gå på jobb igjen, sier han da. Så, ja.
Det klassiker det der, altså. Det kjenner til den, den typen historie, den ganske vanlig å ha med seg en eller annen som nesten ikke har fisket, og får akkurat det de skal ha i store sølse med en gang. Det ja, det rar sak. Sykelig provoserende, da. Ja. Det skal være sant. Men du må ikke fiske lomre med reke, det går ikke an. Nei, nei. Å nei, nei. Men det kommer vi inn på senere. Dette kommer vi inn på senere, men vi var jo en, jeg må jo bare ta den digresjonen, vi var en liten tur på og noen brygger i dag også med min datter som da har begynt nå å dyppe lilletåa i havfiskeren har nå da fått fire arter på to dager ja. Fantastisk siste overraskende arten er jo da lysing på bryggefiske ja. etter lomre Simen er heller ikke for dumre nemlig så dukker det lysing opp Og 43 sammen. Men det inngår i det habitat-greiene som han kommer til nå. Ja. For da skal vi se om det er samme habitat der. Men jeg tror at skal vi rekke nå dette her innenfor rimelighetsgrenser med Martin og utskeielser og full pakke, så tror jeg vi rett og slett starter med art nummer 1. Lars. Ja. Da får vi begynne å blåse gjennom alfabetisk. Så går vi ut med berghylte først. Når det best å fiske den? Det jo i hovedsak på høsten. Det da de største av verden i bitte. Ja, jeg har en... oktober. Jeg har notert meg der at de største artene tatt juli til november på artsfiske. Ja, november jo litt, litt sent, men noe slengere kan du få. Du kan jo få kjempestore på isen også. Ja. Og i hovedsak da, det da de skal spise seg opp etter gyting, så i full fart. Men litt før det så kan det være trekt på mye smått. Hvor i landet? Ja, sør for Trondheim, basically, så det brukbart. Hvordan fisker berghylte? Paternoster, to kroks, 1-0 krok, vi går for litt stor fisk. Dunke, bly i vann, vent litt, repeat. Ja. Og den i hovedsak kokt reke, men en joker som kan være utrolig bra faktisk krabbe. Ja. Strandkrabbe, delt opp i to eller fire med saks, kan være magisk. Det triks, det må vi prøve. Det må vi prøve. Sitter det på krok? Du må jo bruke en god del angstrikt da. Ja. Så det er litt plunder å få tak i og litt plunder å fiske med, men skal faktisk være veldig bra da. Altså, det er jo tips til alle med barn. Det er jo bare å få dem til å fiske strandkrabbe til å si det. Ta en tur innom en campingplass, og så gi 10 kroner til noen der, så har du noen bøtter fulle ganske fort. Ja, det tenker jeg. Nå er det uproft. Vi må ha en sånn straff hver gang telefonen ringer. Jeg husker vi hadde det før, når jeg drev og spilte inn med sin neste gang, så hadde vi en flaske whisky hver gang. Det tror jeg ikke er helt lurt. Nei. Så det noe så. Neste punkt på berghylta, habitat. De liker jo stein og blokk. Molor og brygger. De må jo ha litt skjulesteder. Gjerne sted hvor det kan gro litt skjell og så videre. Liker de seg. 6-15 meter. Berghylta jo en av de som har en cheat code for å få maks score på kort tid, hvis man ønsker det. Og det jo stort sett på fiske i Bergen, og gjerne med Arthur Klavins. Ja. Da tror jeg det ordner seg med ganske store berghylter. Ja, for Arthur er det største berghylte i fjor, ikke sant? Ja, og han får jo... Ja. Det hadde jeg. Konsekvens og snittstørrelse, og bra med han, det tror jeg er en god tips. Da har du gode sjanser på om ikke 50 i hvert fall. Ja, det tror jeg også. Ja. Neste jo blåkjeft. Den kan egentlig fiskes hele året. Den bra fra Vestland, Sør- og Østlandet. Den kanskje mest kjent i Skagerrak, men Bergen har jo også noen hotspots. Lenger nordover blir den mindre, så Møre ikke noe veldig bra å dra, og ikke lenger nord heller. Nei, vi snakker om blå kjeft og ikke blå stål. Blå kjeft. Yes. Blå kjeften er en av de artene som har. Den har ikke mer enn 291 registreringer på artsfiske. Det er egentlig relativt lite fisk av fisk. Ja. I norsk sammenheng. Heldigvis, egentlig.
klart, de som fisker de da, har jo fisket mange, så jeg har jo sikkert fått nærmere meg nok 100. Men man registrerer jo helst bare de største man får etter hvert. Ja. Så på de rette stedene så er de tallrike altså. Og beste stedene i Skagerrak og Kristiansand og Arendal, så kan du få 20 stykker på en dag. Mm. Metode, driftfiske, har litt hardt, 0,6 knop. Ja. Korte stopp innimellom. Også lurt å lage litt liv, dunke litt I vann. Ja, for det snakket vi om sist gang også, for det gikk litt I mot hva vi har. Mm. Ja, men blåkjeften territoriell, har jeg lært siden sist. Så det også mer å få fisket av et litt område, og de ofte ganske aggressive, så de der, så biter de som regel ganske fort. Da. Og med driftfiske så får de fisket av et større område og treffer raskere fisker, rett og slett. Da. Ja. Mm. Så kjør et 2-3 kroks paternoster, de kan også gå litt opp, selv om det bondfisk, men ha på et slep og kroksstørrelse 4-0-6-0. Opp I 6-0, ja. De svære I kjeften, altså. Ja, altså de siste blåkjeftene jeg har fått, på Søvektforsken Pilken, 250 gram, med Agna. Ja. Ja, de tar 10-0 uten problem. Vi har fått masse som bifangst under lange fisker. Ja. Men da må det jo være sånn 1200 gram oppover, da. Men det jo de vi snakker om her. Vi vil jo ikke ha disse 700 grammene, vi vil ha masse poeng! Ja, det akkurat det vi vil. Ja, agn jo feit fisk, makrell, sille, biter, filet. Mm. Habitat jo blandingsbånd, men det må være en god del stein der også, helst litt større blokker og så videre. Ja. Ikke det, så gidder de ikke å bo der. De må også ha litt hjemmesteder. Ja, de liker å kjule seg rundt... Ja. Stå rundt steinblokker og litt sånn småkupert da. Ikke, skal ikke være bratt, men litt sånn småkupert fint. 120-220 meter vel de fleste beste plassene. Ja. Blåkjeft, ikke noe cheat code der altså, for å fisk makse med den. Fisk med Endre eller Frode Bergen, ja, faktisk. Ja. Så, men ja, det her for Vestland. Mm. Vi blåser videre til blåstål. Det jo egentlig relativt likt som Vi var inne på berghylte, sa den jo bedre litt lengre del av året, da, fra juni til oktober-november, sammen med sør for Trondheim. Samme tackle også som berghylte, to kroks paternoster, men da litt mindre krok, to krok pleier jeg å bruke der. Men også der det agn I form av reke eller krabbe. Da. Nå må det være litt mindre krabbebiter selvfølgelig da, enn berghylte, men... Det gir fryktelig mye lukt, og det jo det de gjerne spiser mye av. De spiser ikke så ofte kokte reker I det fri. Nei, det enkelte steder de spiser. Ja. Hvis du går på brygga I Tønsberg, så tipper jeg det ganske mye fôret på kokte reker. Ja, og rekehoder fra... Apropos, jeg fikk en ganske grov sjøret, sånn ikke I lengde, men I bredde. Jeg lurte på hva som var inne I magesekken med den. Den fikk jeg da et sted hvor det har blitt fisket ganske mye med kokt reke. Og det var vel 8 eller 10 rekehoder I magesekken på den. Ja, ikke sant. Jeg legde en halv sypike og litt andre greier. Det litt interessant. Men ja. Ja, habitat på blåstålen jo mye av det samme som berylten, litt dypere da. Men steinur, molo, brygger og så videre, 6 meter til 25 meter. Kan selvfølgelig dykke opp senere om, dypere også, men det stort sett de holder de fleste da. Mm. Vi må frese over på brosme. Den jo grei å fiske egentlig hele året, men, og faktisk også hele landet, men Skagerrak jo mest kjent for de største brosmene. Det har nok sammenheng med at det lite utforsket resten av landet, langt til havs og store dyp. Liksom folk drar gjerne ikke ut på 400 meter en time fra land andre steder enn I Skagerrak, for det her må vi det. Og der det I hvert fall en person som gjør det. Ja. Så der nok muligheter til å finne noen ordentlig gode plasser andre steder også, men som sagt, Skagerrak jo, der det jo kjente plasser og veldig god sjans for 100 centimeters pluss fisk. Da. Mm. Hvordan fisker den? Det jo sakte drift. Litt saktere enn lange fiske helst. 0,4 knop. Dunk I bånd og fisken ikke mer enn 10 meter oppover fra bånd
Langa kan jo fiske litt høyere opp, men Brosma den går veldig nær vann altså. En tokroks paternoster pluss slep. Brosma er veldig glad i slep altså. En ølkrok, lys og slanger, typ Cervix, selvisende typ. Agn, hel eller halv, eller stor filet av makrell eller sild? Hel. Hel også fint, ja. Kommer igjen på størrelsen på bangefisken og hvor du fisker, hvor store fisker du regner med å få der du Ja. Men, Vi går jo selvfølgelig for de med 120 poeng. Ja, så da det sånn 400 grams makrell. 200-300 grams sild fint. Ja. Brossen jo veldig glad i kupert steinbånd, bratte kanter og ja, hvor det litt strøm i nærheten korall. 250-400 meter ideal dyp å fiske de beste brossene på. Mm. Ja, på fisker du grunnere, så får du jo ofte disse her grillpumpene eller brunsneil. Brunsneilene. Ja, det må ordentlig ta sjøs for å få de ordentlige brossene. Og cheatkoden på Brosme for å få maksgård, det å fiske på 10 grader i Skagerrak. Det beste området vi har, og det stort sett hver tur så det noe som nærmer seg 100 centimeter der, også hvis du går til Brosme. Mm. Det liker at vi får oppskriften servert. Ja, ikke bare vi. Alle. Alle. Alle som vil. Ja, det ingen unnskyldninger nå. Nei. Nei, faktisk. Og vi har ikke kommet lenger enn til Brosma enda. Nei, nå har vi vært igjennom fire. Igjen. Nå har vi vært igjennom fire. Ja. Bare 26 igjen. Ja, da kan vi jo bare hoppe rett over på glassvare da. Mm. Den også stort sett hele året. Hvor du skal fiske det, det Vestland, Møre og Trøndelag. Hvordan fisker den, det så fort nesten du klarer faktisk på, ja. Å holde bunnkontakt da. Det jo snakk om fiske på i hovedsak ja, 60-90 meter vel det meste. Oh, ja. Det så... Tider fra 40-100. Mm. Det går litt dypt. Gjerne ha en klok fart, men veldig aggressiv. Ja. Her jo da bom med en krok bak, typ 3-0. De har jo enorm kjeft. Og veldig tynn hudete munn som det veldig fort å dra ting løst. Mm. Og det bare å gønne på med større krok enn du tror. Det en 400 grams glassvar tar fint en 5-0 krok, altså. Ja, for de gigantiske i kjeften. Alle varene er lengte ganske store i kjeften. Ja. Nesten ligger store i kjeften sin bergenser. Nesten. Ikke fullt, men det nærmer seg. Det nærmer seg. Ja. Fang på glassvaren er jo strimler av sild eller makrell. Gjerne lange tinder, litt sånn dobisform på det. Ja. Det jo skikkelig råfisk, det faktisk. Habitatet, det jo myk bunn, mudder og leire og så videre. Fra 40-100 meters dyp da. Gjerne litt sånn, litt helling da. Paddeflatt sjeldent det beste, for der det som regel mindre mattilgang. Så. Ja, så paddeflatt vel generelt ikke noe på noen ting? Nei. Svartålen kan det være brukbart på. Ja. Men det nesten, det noe hårgjeld, men... Er noe vi har blitt gode, så det jo akkurat det da. Ja, slimål, det ikke så gøy. Nei, det jo vi gode. Men svartål har vi begynt å bli ganske rødde på. Mm. Men det ikke en fisk. Vi kommer til svartål. Svartål med, vet du. Ja. Men før vi kommer dit, så må vi ta en tur innom gråsteinbit. Ja. Ja, der er jeg mye. Der satt jeg faktisk... For repeat-koden. Kan vi begynne med cheat-koden? Der satt jeg på bussen på vei til jobb i dag og leste Asgeir sin blogg på å knyte steinbittakkel. Ja, men nå skal vi høre hva som den faktiske oppskriften. Da. Ja. Kan vi begynne på når? Ja. Det meste april til juni. Akkurat det samme som jeg skrevet. Oi, det faktisk... Hvor? Det Troms. Troms, ja. Det der det gjelder, det der det best snitt, størst fisk. Ja, men hva med Bergen? Der det ikke så bra snitt. Nei, men det går an å få det her, ikke det? Det gjør det. Hele, du kan få steinbitt fra svenske grenser til Finnmark. Ja.
Det kan du, men det Troms som det skjer. Troms indrefileten der også. Ja. Det ja, det driftfiske der også. 0506 snop. De største tar du på jig, sånn 7 kilo oppover. Fisker du med jig, rett og slett kveitejig. 250-400 grams jig. Ja, det. Det ikke Dette ny informasjon. Dette ny informasjon. Men tradisjonelt så har du blitt fisket mye med agn, altså. Mm. Men de utrolig aggressive når de på, og hvis de ikke på, så de som en dass. Da kan du dunke i huet med agn og jig og hva som helst, men de tar jig som bar det, altså. Ja. Ja, gjerne litt sånn grelle, noe sjølys sånn, og så videre. Jeg har noen perfekte. Jeg kjøpte en gang på XXL noen sånne her svære, gule selvlysende greier som aldri har vært brukt. Ja, og så det som jeg fant i restekassen på flatteriet. Jeg har noen sånne svære, stygge monster der, som jeg ikke vet hva jeg skal bruke til. Ja. Nå vet jeg hva jeg skal bruke det til. Ja, men, på rett sted og rett tid. Så. Ja, naturligvis. Men du må bare spørre litt mens vi i gang. Fordi det jeg har lært, det at du skal bruke typisk sånn Søvik-torsken opplegg, og så skal du knyte på en filet på kroken på den, og så skal du ligge og så skal du aggressivt dunke i bunnen med den. Ja, ja det funker det, altså på, også på litt større og mindre steinbit, men problemet ofte der da, at der har du ganske stor sjanse på å sette deg i bunnen når du dunker med en trebbel i bunnen. Og du på rett sted på rett tid, så jig vesentlig mer effektivt, altså. Det har jeg påstå. Ja. Men klart skal du leite opp og finne gråstemmet, så det jo bedre å bruke agn. Jeg ville brukt bom og slep med mye bling, og dunka det blyet masse i bånd, og lagde masse lurveleden for å få oppmerksomhet og trigge det. Ja. Har du mindre sjans for båndfast som du har med en pilk, og så har du mer mulighet for å sette på spinneblad og lys og diverse. Ja. Apropos dunking i bunn, hvis det er lov å si. Så kommer jeg tilbake til det på en fisk som jeg skal spørre om det når vi kommer litt lenger ned i lista. Men ja, gøy bra. Steinbitt, ja. Habitat. Det jo, den liker jo steinbånd. Gjerne at det litt sånn kråkeboller og rundt grunntopper og så videre. 25-45 meter er fint. Gjerne også i nærheten av det kan også være delvis sandbånd men også en del stein med skjell og så videre det driver den fra platå som flat nei, ja, det står mest rundt da, i kantene der da har jeg en spot jeg har fått et tips om et sted hvor det skal være steinbit ja det må vi utforske mer faktisk får du teste. I april nei ja, jeg vil si ja, tidlig mai. Det er absolutt beste. All right. Cheatcoden der, det å fiske med Øyvind Høyer i Tromsø. Han gråsteinbitt-viskeren. Norges desidert beste på det, og jeg har vært og fisket med han en gang der, og det var vilt. Da fikk ikke du en grisesvær steinbitt i fjor? Jo, da har du bikket 10 kilo og øsa jo opp sånne 6-7 pluss kilo, liksom. Som vi bare avkroket i overflata og lot gå. Så. Det sånn som vi driver med når vi fisker svart, da. Ja. Men ja, sorry. Yes. Det kommer en avbrytelse her fra hjemme. Ja, det veldig, veldig bra. Må ikke bli for monotont, du må ha litt prat her altså. Ja, jeg tror det var greit, ellers hadde vi sittet bare langt inn i tallet alene her. Ja, Havabar, det jo en av de jeg ikke skal påstå at jeg noe verdensmester i, for jeg har fått en i mitt liv. Jeg påstår jo han som sitter i siden. Jeg verdensmester, og jeg har fått en. Ja. Det noen år siden jeg har giddet og prøvd, egentlig, for lokalt her nede så det blitt dårlig, for å si det forsiktig. Ja. Men når? Det jo høsten som gjelder da, august og oktober. Mm. Det jo det beste, og skal du ha stor fisk, så det jo Vestland eller Møre. Ja. Der går noen beist. Jeg har jo snakket med noen sånne fridykkere hister her, som de ser mye stor fisk, altså. Mm. Ser sånne steamer, hvis man kan kalle det, på sånn 3-10 fisk med størrelseorden 5-6 kilo, så de finnes, men det ikke så lett å
overliste, men hvordan jo, det jo spinnfiske med jig som, som gjelder da. Ja. Jeg kan annonsere en ting når det gjelder havabborfiske i år. Jeg skal komme en spådom. Jeg tipper det at Norgesrekorden til Arthur ikke står gjennom året. Det frisk tips. Det kan du få god odds på, tror jeg. Ja. Så har du god inside information der. Ja. Mm. Ja, det finnes, og så kan jeg snike inn samtidig at jeg har sett havabbor i år så, vi får se så det du som tar Norgesrekorden, tenker du? Det det du hunter om nå? Nei, det var det ikke altså, jeg har fyrt opp stemningen med det her Norgesrekorden altså, folk har jo reagert, vet du ja. For jeg joker jeg, det jo bare drit som kommer ut og trynt meg det ikke alle som har skjønt det så jeg har drevet og fyrt opp stemningen med at jeg på vei til å ta Norgesrekorder hele tiden det skaper reaksjoner men reaksjoner skaper også liv på internett ja, ja, var litt blest alle PR god PR ja, så, men ja ja, fullføre setningen på hvordan var jo spinnfisk med jig det som kanskje det mest ukjente jo hastigheten på fisking her at trappet det ned vesentlig I forhold til for eksempel sjørøvfiske det kan jeg sikkert Ja, det vel den største forskjellen egentlig på havabbor og sjørøvfiske, og så går det gjerne litt dypere da på havabboren. Fisker jo med små sandhills, typ 20-60 gram, og ofte grunnen til at du tar så små jigger jo at du vil fiske de sakte, og at det fortsatt skal gå naturlig, og har du for tung jig, så blir det bare, da blir det mer pirking. Det lite hensiktsmessig. Habitat jo, prien kanskje at det vegetasjoner, helst ålegrass, brekk utenfor strender, ånder og viker. Jeg kan 5-15 meter dyp. Ja. Ja. Jeg kan tilføye litt Janne, på den, for jeg brukte jo 300 timer I fjor på å forstå hvor enn han ikke var. Ja, det også god kunnskap, altså. Ja, men det som jeg oppdaget til slutt når vi først fant ut hvor de sto, og hvor hendene de oppholdt seg her I Bergen altså jeg fisket jo hele veien fra Fredrikstad og rundt og helt opp til Ålesund etter de før jeg da til slutt fant ut hvor hendene de var I min egen bakår ja. Sånn at det som ofte I Bergen I hvert fall triggerende sånn som du sier, du har det, ålegressgreiene men så det også gjerne ikke ved elveutløp men brakkvannsområder hvor det gjerne et elveutløp i en os, også gjerne I strømningsområder. Der har vi sett mye. Ja, ja. Det veldig glad I tider og strømmer og strøm også, så det har jeg sett et par steder også. Ja. Havabbor en av de fiskene som har en cheat code for å makse scoren sin. Det jo å ta en tur med Arthur Klavitz. Yes. Det var vel ikke kjempeoverraskelse, den cheat coden der, men den er tydelig. Ja, og den fisken min I fjor var vel strengt at et resultat ut av mange gode tips sammensatt, og mye av det var jo I fartur. Ikke om spot, ja. Fikk ikke spotten, men måten og metoden og jig-type og sveivarsnighet og alle de tingene der. Ja, ikke noe tvil om at han har virkelig knekt koden der, altså. Det skal han ha. Kan vi gå over på noe som jeg har litt mer grei på igjen, da? Det hornhjell. Ja. Det fra midten av mai til september og oktober best. Tidlig på året så det jo offshore faktisk veldig bra. Ja. Før de kommer inn I fjordene, så det, spesielt, I hvert fall I Skagerrak, så det enorme mengder som kommer. Hvis det helt blikkstille vann når du kjører utover, så ser du det spruter hornhjell overalt. Tidlig på året, så vi kan fiske håkjæring og hornhjell samtidig. Det en kombinasjon. Det en fiffig kombinasjon. Kjører de som agn etterpå, da, håkjæren? Ja, det helt gull, det. Hvor det fra svenske grenser til Trøndelag jo gode hornhjellområder. Hvordan? Jeg vil si at kanskje den beste og mest effektive metoden jo duppmeite. Mm. Og viktig punkt der å gi de god tid før du gjør tilslag, for de ræva på å få kroken godt inn I kjeften og ned I magen. Altså. Det har vel litt med utforming av munnagrepet, ja. På å si. For ja. Bergen den, er vi ofte nebbesill. Ja, det jo steinhardt det nebbet, så
Så sånn, hvis du får hvis du kaster med sluk eller wobbler, så får du litt horn igjen da også, men da sitter jo trebbelen stort sett fast I gjellelokk eller noe sånt, da. Ikke I kjerten. Mm. Så I god tid, opp og fisk enten med sånn typ 4 krok I 4 størrelse, med langskaft og enkelkrok, med makrellstrimmel, mm. av sånn mageskinn, eller en liten, liten trebbelkrok med en brisling eller et obis på. Apropos det. Det de beste. Ja. Ja, alternativt så jo... Sorry. Ja. Hva setter Spinnfiske med dansk sånn, silketråd også vært veldig effektivt. Altså, jeg testet det litt senere på sommeren. Da. Det litt kjedelig å stå med det midt ut på havet. Føles litt, føler deg litt liten, men når, på høsten, rundt odder og viker og plutselig sandstrender og sånne ting, rundt skvalpeskjær, så det faktisk veldig effektivt. Altså. De sitter overraskende godt på det, bedre enn på trebbelkrok og... Og enkelkrok og sluk og wobbler. Jeg har et spørsmål da. Mm. Jeg ødelegger havfiskerne. Men må du liksom I truseskuffen til kona for å finne klipp opp en blonde truse? Liksom? Du får kjøpt sånne ferdige ja. Horngjell. Eller... Det så driten da, at når du kommer hjem så sjekker hun historikken din på hvor henne du har vært og handlet. Mm. Hvem faen det du har kjøpt truse til? Jeg har vært og brukt dine fisket. Ja. Ja. Det smart. Men bruk cash, det en fordel. Ja. Så ikke du får det på korthistorikken din. Ja, det triks. Ja. Men, det var cheat-coden faktisk for hun igjen. Ja. men bare sånn for å liksom, reglementet I havfiskeren jo at han skal henge på krok. Ja. Godkjenner man fisk på silketråd? Vi påstår ja. Ja, det skal jeg finne ut da. Ja. Ja. Jeg ville overraske meg veldig hvis ikke det var ja. At den biter jo på et bait ja, han gjør det på en måte. Ja. Nei, bare sånn, fordi at det spesifikt krok liksom ja. Bare det dumme meg som kommer med sånne teite innspill ja, nei, men det lurt formål å ta så det kan være greit å dobbeltsjekke ja hvitskate der også kan jeg noe når det hele året fisk når som helst. Hvor? Det jo to kjente plasser. Det jo 10 grader Skagerrak, og så det Sørøya. Så det helt sør og helt nord. Og alt tyder jo på at denne finnes langs hele kysten vår. Mm. Men så det nok litt som brosmegrein, at hvor mange som gidder å dra ut på 500-600 meter par timer ut I havet og ligge og fore slivål. Der det nok gode muligheter for å finne flere plasser, men som sagt, de kjente plassene Skagerrak og Sørøya. Spørsmålet der, hvis vi skal fiske I Bergen, hvordan skal vi lete? Nei, nå ja. Jeg blir for ivrig, jeg beklager. Fortsett du. Ja. Hvordan først da? Det jo veldig lett. Slepp ned til bånd, ligg helt stille. Sjekk hangen en gang I timen. For stort sett der det hvitskatte, det også slivål. På Sørøya det veldig lite, men det vel unntaket. Mm. Bruk glidebom 12-0 til 14-0 sirkelkrok vil jeg si det beste det svært altså det svært ja, men sirkelkrok har jo gjerne litt mindre krokåpning enn en vanlig joddkrok mm. og de har ganske store sånne beinplater I det nebbet sitt så det, den beinplata må på en måte få plass I krokapet så derfor har de ganske relativt store kroker da. Mm. Og det også viktig at det en glidebom at du må la de gå litt gjerne så begynner å gå, har en 5-10 meter snøre igjen, og stopper og begynner å gomle, og så begynner den å dra går igjen. Så på andre utrase, så det bare å sveive deg innpå. Og da skal du ikke gjøre noe sånn voldsomt tilslag, da, I hvert fall ikke før du har 100% vekt på kroken, for du vil jo da nødvendigvis løfte blyet lenge før du får kontakt med fisken, I og med at du har latt den gå en god del meter først. Mm. Det jo samme på spissgat også, som vi tar rett på. Hvor lang sjokk for Tom kjører da? Ja, den trenger ikke være mer enn halv meter, egentlig. Ok. I og med at du har kjøret glidende bont, så får den dratt så mye likevel. Ja. Så, ja, agn, makrell, sill, lusur, blåstål, litt sånn hardere fisk. Har jeg hatt mye hell med, og det mest på grunn av at de fisker så å si like bra som makrell og sill, men det holder mye lenger ned på bånd mot... Flymål. Små berghylter og små blåstål gull. Mm. De tåler en støyt.
Og habitatet der fisker fra 350 til 550 meters dyp. Her må du jo ha myk bånd. Det jo leir og mudder. Og du skal være, enten så er det mindre platåer, eller så er det slake hellinger. Typ 4-5-6 grader helling. Det er fint. Mindre platåer, faktisk. Ja. Ja. Men er det sånne småtopper, så ligger det faktisk en del på de også. For, så sant det ikke er stein, rein stein. Mm. Det jo, I hvert fall her nede er det relativt sjeldent med stein på så stort dyp, med mindre det veldig bratt. Mm. Det, altså, vi har jo noen fjordsystemer som I de dybdene der, men... Du må nok ha det, altså. Jeg tror det fryktelig lite av det inne I fjordet. Da må du dratt det sjøss. Ja. Det forskjellen, hovedforskjellen på hvitskata og spissskata. Mm. Mens spissen gikk jo egentlig lengst inn I fjorden, og Men den kommer jo straks tilbake til. Hvitskapet har en skiftkall. Det stikk på 10 grader I Skagerrak, eller stikk på hvitskapeplassen på Sørøya. Der har du, setter du av 2 dager på en av de stedene. En dag på Sørøya, så det nesten garantert fisk. 2 dager på Skagerrak, så det nesten garantert fisk. Ja, den hvitskapeplassen på Sørøya, den finner du på en YouTube-video sikkert da. Ja, ja han, Daniel har sikkert forsnakket seg der også. Det må man regne med. Nødt til å snike inn en kommentar. Altså, for... Jeg tviler på at den veldig hemmelig, for det jo fryktelig få som gidder å fiske hvitskapet når de på Sørøya. Alle skal fiske torsk og kveite. Ja. Og så det så enormt mye av de der, så den blir aldri slitter. Altså, det kan jeg ikke se for meg. Nei. Og ser ikke noen grunn til at det skal være veldig hemmelig. Nei, men det var en god joke I kommentaren. Så får han tenke på hva jeg har funnet ut av. Eller hva jeg har blitt, jeg har ikke funnet ut av. Nei, men jeg... Har du fått noen anonyme tips på nett om noen videoer? Yes, det helt korrekt. Ryktene går. Ja. La oss hoppe videre på neste art. Vitting. Den store kampfisken Vitting. Oi, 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 oi. Den fikk vi I dag på brygga. Ja, det blir art nummer 3 for min natur. Det godt gjøre å ikke få den hvis du fisker en liten stund I sjøen med noen mindre agn. Men ja, når det best å fiske vitting? Jeg vil si det hele året, altså. Men isfisk og sånn jo litt... Da det faktisk litt moro å fiske vitting, I motsetning til resten av året. De største jo Trøndelag og Møre. Der det beist. Båtfiske, så det jo driftfiske, halvknop, kjør et langt paternoster. Ja, 4-5-6 kroker, typ 2-0 krok. Jo lengre tackle du har, jo mer vann dekker du. Tradisjonelt så det jo å fiske på myk bunn fra ja, 60 rett over 100 meter. Mens på Møre og en del plasser da, så står de også pelagisk. Så hvis du har et godt økkel, må du se en del fiske på loddet. Slepp ned og sjekk. Det kan være knur. Og på Møre står det jo gjerne bare ja, 20-60 meter under båten, så nesten midt I vannlaget, litt over faktisk. Så der det noe baitfish de går og går på. Mm-hmm. Agn der biter, sild og makrell, feit fisk, lokker jo bra. Habitatet var hvis vi tinner meg, myk bunn. Ja, 60-110. Vi hadde god suksess nå med å bruke hvitting for å fange hvitting. Ja. Gikk toten for agn. Den tar jo det meste. Mm. Men klart, fordelen med sild og makrell, som har mye olje, at den lager jo større duftspor enn vittingen selv. Da. Ja. Den egentlig en magerfisk, men klart, ser den agnet, så tar den jo. Ja. Mm. Brukte vitting på hysøg, det var faktisk ganske effektivt, men da brukte jeg lange strimler. Ja. Egentlig lange strimler, så funker det ikke. Ja, samme det. Vitting har jo cheat code. Sikkert ikke så veldig overraskende. Tar en tur til Daniel eller Jørgen. Fisk litt pelagisk vitting med de, så Jævlig. Det 120 poeng godt innenfor. Ja, men de der fiskene jeg har fått der oppe I år, jo helt latterlig store. Ja, jeg var jo der en tur I fjor, jeg bikket jo, jeg hadde jo sånn 120 poeng jeg også, så det helt rått med vitting der oppe også. Ja, det litt sånn at vitting blir en stor matfisk. Ja, klart, den jo jo enormt mye vitting, og det finnes jo 10.000 plasser av det andre steder også, som sikkert har tilsvarende størrelse, men det det å finne det da. Så det jo lettvint å gå I andre sine spor, hvis man vil gjøre det. Mm. Det jo greit, og man kan jo få lov å skjemme seg bort med en cheat cold eller tre på en fisk I løpet av året.
Ja. Det må være lov. Ja, det må være lov. Vi har mye cheat codes. Vi skal ikke pårope oss at vi kan fiske. Nei da, vi har bare, surfer på andres bølger og later som vi driver med noen klubber. Ja. Men det er det greiste. Vi har blitt gode på å late som vi kan. Ja, kjempegod. Altså, vi har blitt så gode på å late som vi kan nå, at vi blir invitert på sånne her fiskearrangementer og sånt for å holde seminar. Ekspertutvalget i Ålesundfestivalen, eller hva det er. Korrekt. Det er korrekt. Helt gull det, altså. Ja. Altså, litt liv å røre må det være lov å bjuda på. Ja, og så tenker jeg at det å videreformidle informasjon, det får vi til. Også det å lage litt underholdning, det tror jeg også vi kan klare å få til. For de som liker dårlig pappa humor. Ja. Ja. Ja, nei. Det var, det var en digresjon. Nok en digresjon. Ja. Så vi går over til kolja da, som vi sier. Ja. Ja. Også kalt hyse på rett siden av fjellet, er det vel det de sier? Ja. Røkt kolje er jeg røkt kolje, ja, ikke sant? Jeg har vokst opp med at det heter fisk. Den veldig beige og brun. Ja. Beste tida på den jo februar til mars. Det jo når de kommer inn for gyte, at storfisken kommer inn og samler seg i store hoper. Da har de jo lettest å fiske de også. Beste områden er Vestland, Trøndelag og Møre. Som en gjenganger på et par andre arter vi har vært innom tidligere og kommer til å bli innom senere. Ja. Kan det ha noe med fiskerne i de områdene å gjøre? Noe har det med det å gjøre, selvfølgelig. Men jeg har jo fått, meg og Knut Erik på vårt lag, vi har jo fått i hvert fall 200 hyser har vi i hvert fall fått i år. Og vi har vel hatt en som over, som på 41 centimeter, og de fleste på rundt 20. Så store hyser, det finnes rett og slett ikke her. Nei, vi har liksom ikke, jeg har liksom ikke prøvd på sånn ordentlig etter hyse enda. Ja, det en til. Men jeg har en på 55, men det ja. Sånn ute å prøve sånn intenst. Ja. Ja, det kan vi jo bare glemme her, dere. Når du fisker etter det i 4 måneder hver dag, så får du rett og slett ikke det. Men vi har noen steder som faktisk min far igjen. Altså han jo ikke amatør, han har jo fisket i alle år, men som havfisker han litt amatør, typ, si. Der har han øvingsåret sitt i år. Men han har hyset, målte det på, han har stampen sin, så han bilder det fra, han mente han hadde fått noen digre hyser, så han stampen sin, den 100 cm, og de hysene rekker nesten gjennom hele stampen. Ja. Så, hyse jo gjerne sånn, den eldre garde har jo litt greie på hyse, for det var jo en god matfisk, så det har jo måtte blitt fisket i all år. Ja. I motsetning til skater og svartå og sånt, som ikke noen har brydd seg om før nå. Ja. Det var godt det var Lars som sa at det var den eldre garde, så slapp jeg å gjøre. Ja, fiskemetode på hyse er jo driftfiske, typ halvknop. Det jo fisk med nære bunn, en fisk fra bunn og 10 meter oppover, med patronoster, 2-4 kroks patronoster, typ 1-0 krok, gjerne litt lys og dildal. Det jo litt sånn nysgjerrig, men kolja. Jeg har fått høre rød farge må være til stede. Ja. Men det gjelder faktisk veldig mye fisk, altså, at det en fordel på veldig mye fisk. Mm. Mer enn den skulle brun. Det har også litt med hvilke farger som forsvinner nedover i vannet. Mm. Agn, reker eller biter av makrell og sild. Habitat jo myk mål nå. 30-90 meter med helling. Mm. Der bor de. Hysa ikke den jeg verdensmester på, men det det jeg pleier å gjøre i hvert fall. Mm. Strimler. Strimler? Det har vært suksess. Strimler av fisk. Ja. Som du ser ut, så er det grunnen til at jeg tror det funker er fordi at back in the days før vi drev og fisket seriøst og fikk hyse, så fisket vi igjen sånne makke Gummimakk er vel det alle over 50 bruker på fiskehyse. Ja, på fiske alt egentlig. Ja, ja da, egentlig. Men nå får de stort sett hyse. Ja. Altså en strimmer nå da, kontra en firkantet angbit, så vil en strimmer ligne også mer på en baitfish i tillegg til å lukte og smake. Så. Ja. Og strømlinjeformet agn jo også bedre enn klumpet agn som tvinner snøret ditt på hånda på. Og det mange grunner til at det strimler ofte bedre enn klosser. Ja. Knurr.
Ja, hva var cheatcoden på hyse da? Nei, den har ikke noen cheatcode. Har ikke noen cheatcode. Det fisk med den gamle garde. Det må være cheatcode på den. Finn deg en spørring og spør hvor har du hysa di. Ja. Jeg skal ha noe røkt kolg, kan du hjelpe meg? Ja, det hjelper meg å finne noe kolg, ja. Ja. Ja, det du har bare ikke hørt seg! Ja, for de snakker akkurat sånn. Ja, så snakker alle sånne. Det ikke noe å lure på. Jeg bare gleder meg til at jeg skal prøve til på bergensk, ikke? Det blir gøy. Å, faen, jeg hadde nesten han øl først, men du kan se. Nyr, ja. Nei, den kan fiskes hele året. Største eksemplarer er Trøndelag og Møre. Tradisjonelt fiskes jo den langs bånd, men jeg så på sånn testfisk ute i Skagerrak, så fikk de jo knurr i trål på 600 meters dyp, så den kan være mange steder for å si det mitt. Det er en luring. Ja. Men kjør gjerne 2-3 kroks paternoster og slep, dunk i bånd, drift i 0,5-0,6 knop med makrellstrimmel eller reke. Den liker sand- og blandingsbånd fra 15 til 70 meter. Ideelt rundt 30-40 er nok der du får flest. Du har jo også en cheat code. Det er fisk med Daniel / Jørgen. Mm. Det ganske mange fisker som har cheat code fisk med Daniel og Jørgen. Ja. det kommer en sånn cheat code fisk med Team Bomtur. Er den der? Det er neste år, vet du. Ja, det er neste år. Jo, jeg har en faktisk, hvis du skal ha svart hår. Men ja, neste. Ja, svarte, kan du garantere sånn gode sjanser for 55, eller? Jeg kan garantere 47. Ja. Det er 48 som er grunnleggende, nei. 46. Ja, det er over, ja, men det er solid. Ja. Kveite. Det er sagnomsuste dronningen av havet. Ja, det er gøy. Der kan man jo også anbefale vi å lytte til episoden med Bilal. Ja. Om, så han kan nok kneppe mer enn meg muligens om kveitfiske. Det skal jeg ikke nekte på hvis noen påstår. Ja, men samtidig så innbiller jeg meg at denne episoden med han, altså bandskap, det kan han. Det er han god på. Mm-hmm. Og skrythistorier. Det tror jeg han er grådig god på, selv om han har nok landet ufattelig mange kveiter. Det kan vel en eller annen ting om overtro, kanskje? Ja, det tror jeg også. Ja. Men når fisker kveite? De beste månedene er mai og september. Der får du de største. Og midt imellom, der får du flest. Så da må du velge det andre. Vi har mange eller store. Mm. Hvor? Det jo Nordland og Finnmark. Nordland, Troms og Finnmark. Ja. Og det jo Sørøya da, som de virkelige mekka på kveite. Men hvis vi skal snakke om noe annet enn Sørøya, ja. Hva andre steder er mekka? Nå skal ikke jeg ødelegge for Bilal og de på noen helst måte, men det går jo an å spille litt rundt om. Ja, det finnes jo mange fiskecamper på Sørøya. Det ikke bare Big Fish Adventure. Nei. Og rundt der, men også Lofoten har jo, kan du skilte med noen solide kveiter, og det av samme tida. Mai og september er det størst, og midt på så er det mange, men gjerne litt mindre eksemplarer da. Mm. Så det egentlig hele er nok tilnærmet like bra nesten overalt i Finnmark. Men det er Sørøya som er kjent, rett og slett da. Ja. Men går du inn på NSA for eksempel, de har jo camper overalt oppi der, og alle de tar jo monsterkveiter. Mm. Det er masse muligheter da. Men de stikker seg ikke like godt fram. Ja. Hvordan fiskekveite? Det er jo i all hovedsak driftfiske med båt. Skal helst over en knop. 1-1,5 knop hvis du fisker med jig. Mm. Fisker du med hel agnfisk og sånn antitvist, og da må du helst ned i 0,3-0,6 knop. Det er ofte kveite er mest aktiv da, når det er tidvannstrømmer. Mm. Prøv å fokusere på de når det er over en knopstrøm. Jiggene, 350-500 gram. Enten rosa,
Rosa veldig ofte veldig bra, eller naturlige farger. Notert. Skal du kjøre agnfisk, så det jo hel sill, makrell eller sei på sånn antifist-rigg som tingen. Kan også du spraylakke agnfisken rosa, eller holder det? det aller beste må jo da kanskje være røye. Ja, ja faktisk. Noe sånn koi-opplegg. Ja. Men jeg har også lært meg en ting, og det at nå på april-mai-fiske, så det best med jigg. Og så det ut på høsten, september og opplegget, så det bedre med agn. Stemmer det? Ja, jeg vil si at det kommer litt an på når på dagen du fisker også. At du fisker når det veldig bra strøm, så vil jeg gå opp for agn, nei, vil jeg gå opp for jigg uansett da. Ja. Og så mellom de tidevannstoppene da, når vannet roligere, så vil jeg gå opp for agn. Ja, men hva grunn? Det min personlige mening da. Jeg vet ikke om vi har sagt noe om habitat enn meg. Nei, habitatet jo, det må være noe sand, i hvert fall sand og blandingsbånd. Blandingsbånd bedre enn ren sandbånd. 20-50 meters dyp der du finner de fleste, altså. Ja. Jeg har jo fått kveite på både 220 meter og 550 meter, men ja. Ja, desidert det står flest, i hvert fall, for å få arten. De større står gjerne litt dypere, de vandrer jo opp og ned fra dypet. Det ikke noe jævlig å dra opp kveite fra 550 meter hvis han litt størrelse på? Det som veldig spesielt, synes jeg, og jeg skjønner ikke helt hvorfor, men det lettere å dra opp en kveite fra 500 meter enn fra 40. Av en eller annen finurlig grunn. Fikk kveite på Sørøya på 80 kilo, den fikk jeg på 200 meters dyp. Det var, jo, det var tungt, men det var sakte og rolig opp, og landet den. Mens en 30 kilo som biter på 40 meter, den blir helt bananas og skal alle veier og opp og ned og utras. Og det akkurat samme greiene jeg har hørt mange andre har sagt også. Og akkurat som Roger ute i Skagerrak, han fikk en kveite på noen 40 kilo. Han trodde det var en brosme. Det var bare å vinsje opp, skjedde ingenting. Ja. De tar nok veldig lugnt når de er på dypt vann. Ja. Og så skjer det jo et eller annet med trykket på vei opp også. Så vi kan ja, de har ikke noe svømmeblær, så de blir ikke påvirket noen evner, de har trykk sånn sett. Nei, men de merker det jo sikkert at det et eller annet. Ja, og så det fra lys og mørke og diverse, det nok mange ting som spiller inn. Der har du det. Du må ut med sånn sekk og hive over huet på dem når du fisker. Ja. Bare hysser de opp. Jeg har jo en våt drøm om første kveite ble jo landet på tradisjonelt vis men vi må jo bare komme oss nordover nok men jeg har en våt drøm om å ta på Carpuno? Nei, ja det også, på så vidt men på flue ja. Hei Bård ja. Det er så jævlig kult har du skikkelig utstyr der og får en da snakker jeg ikke om 100 kilos kveite så da det bare å få en kveite ja, nei, det jo klart alt jo mye råere på fluestang sånn sett, men en 10 kilos ting på fluestang kontra en 10 kilos ting på en havfiskestang jo helt andre ligaer, så det klart det har vært kjempegøy ja. Men klart, man skyter seg litt i legget nå da hvis man kan bruke det som konkurransefisk sånn sett da nei, det finnes nok mer effektive måter. Ja, nei, det her mer en sånn... Hadde det vært gøy hvis man ikke var med havfisker? Ja, problemet at det veldig vanskelig å skje ut fiskemetodene mot havfiskeren, så det jo størst gjelder alt. Ja. Ja. Så man må liksom... Jeg holdt på å si man må kjøre tradisjonelt, men det er jo noe annet enn tradisjonelt da. Altså, man må jo legge opp de beste individene hele veien. Ja. Ja, jeg avbryter hele tiden. Ja. Kveite har en cheat code som kan dere prøve å tippe hva cheat coden for å få en bra kveite? Sørøya. Fisk med dag. Ja, det Sørøya som gjelder altså. Ja. Sikke en uke til Sørøya med guide. Ja. Da ordner det seg helst i mai. Få med deg Bilal eller Daniel når du der oppe, og så det mye gjort. Ja, mye gjort altså. Da får du bare beskjed, nå kan du sveive nå. Bård Tufte Johansen, derimot. Han skal du ikke ha med deg. Og Lars Lent. De to der, de kan ta seg en bolle på kvetefiske. Ja. De kan ta seg en bolle. Og en hel kringle for så vidt også. Det er så er jo Kato på Hemmingodden, for eksempel. Ja. Er vel også rimelig habil. Mm. Ja. Det er så litt gøy, da, at jeg vet at...
både Lars og Bård innom podden av og til. Ja. Så hvis vi hadde klart å fyre de opp litt grann, sånn at vi kunne da fått de med på podden etter hvert, for Bård har blitt invitert x antall ganger nå. Og han så busy, vet du. Ja. Driver med sånne der... Hva skal redde verden? Ja, driver med sånne uting. Ja, driver med sånn skal redde verden. Og... Det viktig, da. Ja, ja. Det lever bra hans å drive med TV-underholdning, så jeg skjønner at han har travlt. Men det har vært sykt gøy om han hadde ta seg en tur innom og snakke om sportsfiske. Ja, absolutt. Ja. Jeg ser kanskje at det er et slags tidsskjema som kan muligens ryke, for nå begynner vi på nummer 14 snart. Ja, nei, bare kjøre på. Vi bare kjører på. Ja, jeg skal prøve å la være å komme med innspill. Det er lange. Ja. Når? Det februar til mai er best. Da det... I hvert fall hvis du skal være tyngst. Ja, nå har jeg. Da kommer du inn og skal ut og samle seg i store antall. Det helt ok å fiske resten av året også. Trøndelag har jo transmett vært det beste stedet. Møre jo en veldig close second der sånn. Mm. Fiskemetoden der sakte drift. Dunke bånd, fisk fra bånd og 25 meter opp i vannlaget. Repeat. Tackle enten hatt i fnatt, eller to kroks paternoster med 10-0, med lys og slange, og ha bra kraftig mono, altså. Minst 1,2 millimeter. Mm. Gjerne 1,4 eller større. Med fordel bruker 2 millimeter mono, som du krimper på det paternosteret, for da blir det veldig stive og fine sånne utstikkere. Mm. Presenterer vagnet veldig fint. Bait jo makrell og sild, enten hel eller store filer, eventuelt flere filer på en krok. Hvor? Det jo, de skal ha kupert terreng, altså, på steinbånd. Mm, mm. Idealdyp 150-250, bratte kanter, hvor det litt strøm, mattilgang, korall, det jo fine ting. Har du et korallkart, så vet du at det mye strøm der, og det stein der. Mm. Så lange er ikke der fordi det korall. Korallen er der fordi det riktig habitat for lange. Ja. Mm. Men bare spørsmål, siden vi inne på det der med bratte skrenter. Mm. Det jeg egentlig ikke helt skjønt med på. Når vi har fisket, så har vi fisket i bunnen av den bratte skrenten. Ja. Jeg klarer liksom ikke helt å få meg til å fiske i den bratte skrenten. Nei, ofte så står de på toppen på brekket eller på bunnen av brekket. Mm. Mm. Oftere på toppen av brekket enn på bunnen av brekket, synes jeg i hvert fall. Ofte så kan jeg fiske lange på toppen av brekket, og så brosme i det samme kanten på bunnen, da, hvis det høy nok kant selvfølgelig. Da. Ja. Og det må ikke være sånn stupebratt. Altså. Er det 20 grader helling, så holder det plenty. Altså. Ja. Det er ikke bare loddrette vegger, for det jo veldig vanskelig å fiske i. I hvert fall hvis du drifter, så får du fiske der i 3 sekunder, og så har du driftet av, så får du begynne litt. Hvis ikke du har elmotor. Ja, men selv da er det vanskelig. Hvis det bittelitt av strøm, så blir tanken din dratt vekk. Så jeg synes det i hvert fall enklest å fiske der som ikke er helt rett ned. Litt enklere å treffe, og plassen blir på en måte større. Cheatcoden for lange, det vil jeg si en som heter Enrico Virva. Han er... enorm på 30 pluss lange altså. Og selvfølgelig Daniel også er jo heftig på den plassen der. Daniel tok vel nettopp toppfisken på artsfiske på 40 kiloen sin. Ja. Enrico og det crewet der har også tatt noen av de rundt der altså. Mm. Og han har en ekstrem høy uttelling på 30 pluss fisk på sine turer. Han er bare bukke og ta en tur med. Da får du lyr på 10 kilo og lange på 35. Han har skjønt poenget. Men det handler veldig mye om å finne, akkurat når det gjelder lange, så tror jeg nok at det handler veldig mye om å finne rette plassen. Ja, absolutt. Det må være på en måte i rett område og rett plass i rett område. Ja. Vi har en grei lange plass. Han leverer ikke 40 kilo, og når vi, altså de der 12-16 kilo som er lengst, det blir jo yngel, sånn. Ja. Men det er jo veldig bra fisk. Når du nærmer deg 20, så er det jo veldig flott fisk, da. Ja. Du må ikke se seg helt blind på disse tilnærmet uoppnåelige monsterene, heller. Nei.
hoppet eller alltså hållt jag hoppa nästan över lomre det hade varit väldigt synd. Oj. Men lomre. Inte fisk lomre för april. Kan vi börja med det då. April till juni. Ja. Det är hotspot tiden. Och kanske speciellt I år för vi har haft en lite kall vinter så havtemperaturen vart fall på södra Östlandet är lavere än normalt så Ja, her, Lomra og en del andre ting også, 3 grader normalt. Her på Vesten så ligger den rundt 3 grader. Ja, det ikke bra. Da går du... Da det for kaldt I vannet, så blir det tregt fiske. Altså. Det gjelder nesten alle arter, vil jeg si. Det hovedregel. Mm. Da det hardt å svømme og jobbe. Da det bedre å ligge og vente på bedre tider. Mm. Men ja, april til juni. Fra Stavanger til Trondheim. Men du får den fra Kristiansand til Finnmark. Faktisk oppe I Finnmark har det tatt noen skikkelig beist der også. Beist og beist, det lomre vi snakker om. Ja, relativt sett. Snittvekt av artsfisk 460 gram. Ja, det er ikke de største kampene å få det opp, det det ikke. I hvert fall ikke med en 50-punds stang og en Shimano 50-punds snelle, så går det an å få det I land ja. Innen rimelighetens tid. Fiskemetode. Det skal ligge stille. Det skal ligge helt stille. Flette en halv meter. Repeat. Helt til å komme deg inn og kaste ut på nytt. Ja, der har jeg sett varianter engelskmenn bruker, hvor de har lodd I både topp og bunn av et paternoster. Ja, det som dumt med det vi har påstå, da, det at man da kjenner ikke nappa så godt, og de her lomra veldig forsiktige. Og da må jo på en måte lomra flette det loddet. For at du skal kjenne den, og det ikke en fordel også, I og med at de så sære og forsiktige. Men klart det I skikkelig bette, så det jo greit, men da jo det meste greit. Så kjør en firerkrok, glidebom, lett lodd, og angen med blåskjell. Det greit, du kan få lov å ha litt reke på kroken, men smelt på blåskjell også. Ja. Det gjør veldig stor forskjell. Og råreke. Råreke jo alltid bedre enn kokte. For blåskjell, ferske, ja. Det må være rå. Det skal lukte og være et skikkelig kliss. Må bruke litt angstrikk da, for å få det til å sitte på. Det jo ikke noe, du trever nesten ikke kroken I det. Du bare legger en rekke mitt, legger opp og så bare surrer det fast. Men 4 krok, altså? Ja. For de små I kjeften, gjør. Ja, men skal du ha det fra 400 gram oppover, så det plentig, altså. En del av de I Stavanger, for eksempel, så fisker de jo med enerkrok. Ja. Men det klart, det jo også litt misvisende med sånn krokstørrelser, for det varierer så voldsomt fra merke til merke. Det irriterer meg noe grenseløst. Mm. At det nesten umulig å kjøpe krok på nett. For du kan kjøpe en toerkrok av ett merke, og så en åtterkrok I et annet merke, og de helt like. Ja. Nei, det lagt merke til faktisk, synes jeg. Ja. Nei, så det problemet. Gjerne litt sånn long-shank-høkk, som vi sier på godt norsk. Mm. Det litt lettere å få festet blåskjell og skrammel på habitat. Det vil si 10-30 meter. Skjellbånd. Skjellsand. Gjerne I nærheten av brygger og sånn jo veldig bra. Vi elsker jo å være I nærheten av blåskjell. Ja. Ikke bare fordi de liker blåskjell, men det også en del børstemark som trives I sånne blåskjelltøfster som de glad I. Mm. Så moringer og diverse sånt nå, det de glad I. Mm. Vi har jo den perfekte plassen. Ja, det jo 4 lomre på den plassen allerede, utenfor prime time. Mm. Da må du prøve bra om en liten måned. Nå skal du se det går bedre med blåskjell. Cheat-koden, det en måte som veldig lett å få veldig stor lomre veldig fort, helt uavhengig når på året der. Men det vet ikke det vet jeg faktisk ikke hva altså. Men det finnes sikkert. Han vet ikke sånn dårlig vits, altså. Nydelig. Lyr. Ja. Lyr. Her prime time, mars til mai, vil jeg påstå. Ja. Her skal vi være uenige. Ja. Det kan vi være. Ja. Men skal du ha de virkelig store havlyrene som kommer inn,
så er det primetime, altså, mener jeg da. Som, jeg, som ikke kan det. Jeg påstår. Hvor Trøndelag og Møre? Ja. Metode er jo ganske basic spinfiske, rett og slett, med jig. Fra 50 til 150 gram, typ. Enten rødrosa, eller grønn, eller blå. Det de tre variantene vi har hatt desidert mest hell med. Den virker til å veldig ofte bare ta enten eller, enten så skal den ha rosa, eller så skal den ha naturlige farger. Ja, det... Hvis vi med begge deler, så er det bare en av dem som får fisk. Ja. Så ha begge deler i skrivene til enhver tid. Ja, det har vi erfart. Fordi går du to år tilbake igjen, så skulle den bare ha blå. På der hvor vi fisker ly. I fjor skulle den bare ha rosa. Så jeg litt spent på hva farven blir i år. Har fått på begge deler allerede i år, men han har ikke helt bestemt seg, tror jeg. Det er viktig å være to personer fiske samtidig med hver farge, så finner du fort ut av hva som best for dagen. Jeg jukser litt i dag, Simon. Jeg har vært nede om der allerede. Oh, ja. Fått meg en lyr på 65-70. Ja. Kilo? Ja, kilo. Ja, det heftig. Nå begynner han å få vikselig. Det her, nå snakker vi. Nå skriver jeg helt ut her. Ja, men du jo da et par dager for sent, dessverre. Ja. Ja. Habitat? Det jo topper og kanter i nærheten av litt større dyp. Den jo veldig glad i strøm, hare topper og sånt nå. Fiskes 5-50 meter, med hovedsak 5-25. Der har vi en cheat-roll. Det å fiske med Enrico Virva. Hvis du tar en titt på siden hans og de lyrene han drar, så der blir man overrasket. Han, på Instagramen. Ja, på Facebook i hvert fall. Okay. Han har nok mest der. Han bikker vel 12 kilo på lyr hvert år, virker det sånn. Så over Norge, så kan det... Ja, ja. Det helt sinnssykt. Det sykt. Hvor lang de da? Nei, 4-5 meter, jeg vet ikke. Ja. Nei, det heftig i hvert fall, og det reelt se fisken på ordentlig fiskevekter på fiskemottak og greier, og det helt brutalt hva han får, altså. Ja, jeg har funnet han på Instagram nå, og det her jo helt insane. Så skal du ha en pers på lyd du aldri slår, så ta en dam han. Ja. Men all fisken hans er jo svær. Ja, ja. Så jeg nevnte han på lange også. Ja, det er lange og lyr, det de to tingene som han ekstremt dyktig på. Ja. Det morsomt. Men der må jeg også skyte inn to dager etter fullmåne, bare for å ha sagt det en gang til. Mm. Det har vi fått meldinger på Insta og så videre, og det funker, og hvis du ser på registreringene som var her nå nylig i Havfiskeren med Torstein blant annet, så var det akkurat på dagen, 8.80 inn til Torstein som kom nå nylig. Ja. Og, det jo også, men det noe med fullmåne, for da det jo gjerne sterkere tidansstrømmer også, og strøm, og lyr elsker jo strøm. Ja. Så det noe med den der. Den pleier å treffe veldig bra rundt fullmåne. Så har jeg sagt det også. Ja. Jeg har brukt noe av det jeg lærte meg i fjor. Jeg datt helt inn i alle som sitter og hører på. Ja, da må du... Fikk inn på Enrico sin Insta-konto og hente inspirasjon, for det bare om Insta-fisk. Get blown away. Ja, det sykt. Men jeg har legget vekk telefonen igjen. Ta en titt på lysingen, da. Mhm. Der har jo dere mye stor fisk bort hos dere. Der regner jeg med. Ja, der har vi... Jeg har vært opp i 12 centimeter på lysingen i år. Og det ikke verst. Den var faktisk under minstemål, så den kunne ikke registreres. Det var jo synd, men bortsett fra det, så det jo juni-juli. Jeg sier sånn tradisjonelt bare mest fisk. Da hoper de seg ihop og skal gyte, og da kan du få veldig mye stor lysning på kort tid. Kan jo fiskes hele året, da, men da det jo litt mer sparsomt på antall, men størrelsen kan jo være veldig så bra. Hvor det fra Bergen til Kristiansund, av en eller annen merkelig grunn, så det veldig dårlig bare fra Stavanger. Altså, det så kort vei opp til Bergen egentlig, så det så stor forskjell. Det litt spesielt. Ja, men det endret hadde redd å fôre av lysingen nå i 20 år. Det det. Eller det noen sånne tyske båter som har gått ned, som ligger og svelger opp noe sånn bait eller noe? Noe det. Ja. Ja.
Men lysingfiske kan jo bli helt insane. Vi har, en ting, altså det vi egentlig startet det der greiene våre med, var jo det lysing-greiene. Ja. Og vi fikk jo første året vi fisket liksom aktivt med type agn og hel makrell og sild og sånn, så var det jo lysing vi fisket, og vi hadde ganske mange individer som lå liksom opp under 10 kilo. Ja. Så det var gøy. Det magisk fiske altså på når du treffer de større ansamlingene der på sommeren. Mhm. Metoden jo ganske enkel, det jo sakte drift, dunkebånd, fisk opp til 40 meter, vil jeg si, opp fra bånd, og gjenta det. Den kan jo stå litt oppover. Ja, altså jeg kan bruke ekolodd. Jeg har spotfisket lysing på ekoloddet pelagisk. Ja, det jo store fisker, så de syns jo godt på ekoloddet. Mm. Det ganske gøy. Tackle, det jo hatt i fnatt, fireball eller paternoster tackle. Typ 8-0-10-0 krok. Og her må du også ha kraftig mono. 1,2 mm er fin. Gjerne med slange på utsiden her også for å beskytte lina. Ja. I hvert fall hvis du treffer godt, så det jo ofte mange fisker, og det tærer på mono. Altså. Så, 2 mm med krimp og på lyksing er ikke dumt. Altså. Det ikke dumt, da holder det i hvert fall en stund. Ja, og du skjønner hvorfor helt til du altså du skjønner ikke hvorfor helt til du stikker kjeften eller inn i handa på den. Ja. Ja. Fordi det altså jeg husker første lysingen jeg. Da grabbet jeg granater tærne og ja, blodet spruta jo. Lærte noe der også da. Ja, de sylskarp. Ja, det er heftig tenner på det altså. Agn, makrell og sild, hel eller sværefiler. Habitat. Slakebakker, myk bånd, 70-150 meter. Og cheatcoden her jo også ganske selvskreven. Det jo lysingviskeren from the berg, Mr. Endre. Mr. Endre Hopland. Bare ta en tid med han, så blir det lysing. Ja. Makrell. Ja, der en historie der. Ja, lite. Sånn der, vi hadde besök här nu från en av Arendal. Jag husker ikke navnet hans. Rune? Ja, det kan være. Rudberg? Nej. Rune Almenning i hvert fall. Satt seg ut at han skulle i hvert fall endelig få seg en lysing. Det var 14.000 mindre i bensin, men ingen lysing. Ja da. Det var god suksess, det. Ja, vi må hoppe videre. Ja. På Vestlandet, ja, men det også godt gjort, kanskje. Da. Men ja. Makrell. Hvordan fisker makrell? makrell jo her hele året, for så vidt, men det mye mer på sommeren og høsten. Og jo lenger ut på høsten, jo større blir det snittstørrelsen, så det lurt å legge det mest innsats på slutten. Eller se hvordan vi fisker på isen på Vestlandet. Vi også får bra med makrell på isen her nede også. Ja. Jeg snakket med noen som var og fisket. Han fått 5 stykk makrell på hekla. Og alle var over 55 centimeter. Hæ? Yes. Hva faen? Det var 2 kilos makrell. Han var heldigvis ikke med havfiskeren. Nei, det kan du godt si. Altså, men når det sagt, februar i fjor så hadde jeg 50 centimeter. Ja. Makrell. Da slipper du jo unna, det jo bare litt, i hovedsak, altså, så det mye større snitt på vinteren på isen. Litt ukjent årsak, men det kanskje noe sammenheng med resten av året, at det jo mye småfisk som kommer inn på tidlig sommeren, og så de blir vel minst, det blir vel spist opp og fisket opp lettest kanskje, og så det de barska hardføre som blir igjen. Mm. Men det kan jo fiskes fra svenske grenser opp til Trøndelag. Fisk, driftfiske da, som det tradisjonelle. Fiske av nedre halvdel av vannsøylen. Det veldig ofte så står de rundt over og rundt grunntopper. Bruker 4-6 krok paternoster, hekle, enerkrok, eller svartkrok, eller noen sånne ferdig hekler som til makrell og sild funker helt fint. Se etter grunntopp her fra 20-40 meter. Rundt der står det fryktelig ofte makrell. Eventuelt også, hvis du skal gå helt målrettet etter de store, så det jo å finne
finne baitmål, starten på ekolodd, finne brisling, tobis og så videre. Mm. Som der går de og jager på sånne bitte små stimer på 5-15 svære makrell går og jager sånne små stimer, men de flytter seg veldig mye, så det veldig vanskelig å prikkviske. Mm. Og cheatcoden på makrell, det ha flaks. Ja. Ja, det eneste som har den cheatcoden, men det hjelper veldig faktisk. Ja. Jeg hadde flaks i fjor. Ja. Det var sykt irriterende når han kom foran meg der med nakk og hal og alt som var, og fikk 51 på han. Da ble jeg sur. Jeg klarte faktisk å få 49, men da fisket jeg jo til fløyfisk, selvfølgelig. Så bifangst er jo det beste måten å ta de store makrellene på. Ja. Tar noe fisk, ja. Egg-H. Her er det best fra september til januar. Og da kommer de inn i fjordene og er lett å treffe på de store. Størst snitt har vi jo i Trøndelag og i Møre. Veldig mye stor pigo blir jo tatt på isen. For eksempel det tradisjonelle NM i isfiske oppe i Lygnin og på isene der rundt Trondheim. Mm. Der har de jo tatt masse sånne som snuser rundt 10 kilos grensa. Oh, shit. Mm. Og baits er jo nesten hva som helst, de tar det meste, de tar jigg, de tar gummislanger og, men klart, det mest effektive er jo agn med lukt typ makrell og sillebiter. Han er en 8-spiller, ja, den spiser han jakter også, altså. Okay. Ja, han tar levende ting også, og som de fleste har, så har de veldig god luktsans, så han har litt blodig makrell og sill. Det funker. De dukker jo gjerne opp innerst i de trange og lengst bortgjemte fjordene sånn på vinterstid når de skal leke. Mm. Og da tar de på 30-50 meter. Så det står ofte mye altså, hvis du finner de gyteplassene. Og det, som regel snakker du med noen yrkesfiskere. Og noen lokale henter, så er det, de vet hvor pigge også, for der gidder ikke fisker. Mm. Det ødelegger jo alt av liner og garn, og er bare plunder. Og der er det litt som på Hysa, spør med den eldre garde. Piggskate. Det kan fiskes hele året. Det er best fra Bergen til Trondheim. Det er også det. Endelig var Bergen nevnt. Endelig, det har vært nevnt åtte flere ganger. Ja, senest Lysingen, to hakk over. Ja. Metode på Piggskatten er jo ganske enkelt, det er å ligge stille. Det er glidebom, typ 1-0-krok. Angersjekk bare en gang i halvtimen, se at det har bait fortsatt. Ja, men yes. Jeg må skyte inn der. Fy på. Fordi at vi fisket etter den metoden. Vi var spesifikt på piggskatefiske. Jeg vet ikke om folk fikk det med, vi la ut noen bilder og litt sånn. Men, ja. Og det var jækla tregt, helt til jeg begynte å dunke i bunn. Ja. Og da var det fisk nesten med en gang hver gang. Og da plukket jeg 8 stykker på en halv time. Ja. En time. Mm. Vi hadde mange timer før det skjedde noe. Eller, det vil si, jeg fikk den største jeg fikk, den fikk jeg ganske tidlig. Det var nok... Det fikk du på første nedslag på tradisjonelt fiske. Ja, men alle de andre, det var på dunking. Ja. Faktisk. Så når jeg fisker, så pleier jeg å ta fiske i retten. Jeg kan ligge med båt på anker eller på elmotor eller et eller annet. Mm. Tar 5-6 dunk, og så lar jeg ligge i... Ja, 5-10 minutter, og så tar jeg 5-10 dunk igjen. Så det er litt dunking her, for det er jo, du ønsker jo oppmerksomheten i fisken, og du lager litt, virveler opp litt støv og frigjør litt lukt, så det er klart det er ingen tvil om at det er en fordel å bevege det litt, lage litt liv. Ja, de tar jo, så da når agne ligger i ro. Ja. Ja. Så den dunkingen er jo på en måte for å tiltrekke oppmerksomhet, da. Så, ja. Ja. Glidbom og treerkrok, ja. Og agn, makrell, sillestremler eller hoder er også veldig fint, faktisk. Lukter mye og sitter godt. Og fisket jo på mykbønn, gjerne inne i viker, er jo en klassiker på 15-40 meter.
Sheet gold, blank. Snakk med Team Bomtur. Ja. Nei. Nei. Det mer flaks enn det. Ingvar. Ja. Ja, det gøy. Den har jeg fått før. Ja, for det, der må vi etablere en date ut på høsten der. Ja, det to tider som gjelder. Det april og september. Det det beste. Da vet jeg hvor jeg skal feire bursdagen min I år. Mai også sånn ish brukbart, men da begynner det å bli veldig lyst etter hvert. Når du tenker på vading, da. Jeg fokuserer på det. Det jo også gode muligheter for kystmeite, men kan du ha de virkelig store, og så det jo vading som gjelder. Og da det må være varmt nok I vannet. Det må komme over en, I hvert fall her nede, da, så må det komme over en 6-7 grader I vannet for at de skal gidde å trekke inn. For da kommer maten. Det bra fra svenske grønta til Vestland. Metoden jo vading, som det mest effektive. Gå I mørket med hodelykt. Det rommer å ha godt nok lys til å oppdage fisken, for den jo sinnssykt god til å gjemme seg. Og så må du samtidig som du har mest mulig lys, må du også ha minst mulig lys, for du vil jo ikke blende fisken, for da ser den jo ikke agnet ditt. Og lyser du liksom for lenge på en pingvar, så kan det være vanskelig å ta. Så spesielt når du begynner å fiske på den, så ikke lyser den rett I trynet. Da bare å lempe ut en brisling, ansjos, tobis eller lignende på en tremmelkrok. Danse lett og ledig for en 5 centimeter foran over munnen på den. Og da enten I løpet av 30 sekunder så klapper det til, eller så kan du bare glemme det, basically. Ok. Det mange som... 50-50, tenker jeg, om de gidder å ta eller ikke. Og hvis ikke de gidder å ta, så... Finner fram. Da gidder de ikke ta. Ja. Nå sier det puff. Da kan du få noen på de rette stedene, for å si det sånn. Ja. Vi har leitet etter de som fridykker I mange, mange år. Ja. Vi har aldri egentlig funnet det. Men vi har kanskje bare ikke sett dem. Nei, det det jeg hører på. Om jeg har også en liten sånn YouTube, nei, på Facebook har jeg litt noen filmsnutt av pingvar, så filmer en pingvar I halvt minutt, og det helt umulig å se at den der, før jeg på en måte bare tar tak I med handen og løfter den opp. Altså. Det liksom, det som over handen, det en pupill. Resten under, så det kan være vrin å se. Ja. Du må kanskje se etter sånn, du ser etter fraværet av bølger I sanda, for eksempel. Ikke, du ser ikke etter fisk, sånn, du ser bare at her det noe som litt småmuffent. Muffen litt annerledes mønster I sanda, eller noe sånt. Ja. Og så forstår jeg, når jeg gikk jo leket etter deg nede rundt I Stavanger og litt sånn så her, prøvde meg på noen livesendinger og litt sånn, og da Daniel med meg på live, og det var liksom sånn, det eneste han var opptatt av å fortelle meg, gå grunnere, og da gikk jeg med vann til låra omtrent, og han ville ha meg enda grunnere enn det igjen. Ja. Tar vi habitatet her da, på vadinga, så det jo 10-40 centimeters dybde. Ja. 10-40 centimeter. Det jo latterlig, egentlig. Ja, det helt latterlig. Selv om jeg vet det så godt, så blir jeg alltid like overrasket. Nå jeg nesten vant til kne her, jeg alt for dypt, liksom. Det bare jøss. Ja. Men det jo der man finner de, da. Det der man finner de fleste, I hvert fall. Det jo, de ligger jo lenger ut, altså, men det høyest tetthet grunnt, altså. Cheat code. Ha en vadedate med meg. Ja, jeg klar. Midt I september, typisk. Ja. Da det gode muligheter. Så vi har jobbsamling I april. Ja, det dritt jeg. Nå skal jeg faktisk... Nå begynner timen med kalenderen her. Men jeg kommer fredag 13. September, for da jeg bursdag. Så det høres ut som en kjempedag å fiske på fredag. Ja, det høres ut som en bra dag. For meg det. Ja, men det jo bare å holde dialogen der. Ja, absolutt. Røknur, ja. Den kan du fiske hele året. Det har jo blitt tatt en del på isen, både her og I Oslo, nå siste dagen egentlig, men... Ingen av de har vært med på havfiskeren, så det jo deres dumt for de. Så vi prøver å få nå ut til flere her. Tradisjonelt jo på Østlandet det tas mest, da. Men noen av de største jo tatt opp mot Trøndelag, så det finnes jo langs hele kysten.
fra svenske grenser til Trøndelag. Det jo veldig likt egentlig som tradisjonelt knurfiske. Det å drifte med korte stopp innmellom og dunke litt. To knots passamoster med glidebånd. Da har du kroket både over og på slep med litt spinneblad perler. Den tar både reke og makrell og sild. Pleier som regel å ha en reke og en makrellstrimmel på slepet. Bunnen jo sand- og blandingsbånd, 15-40 meter. Og cheatcoden for å i hvert fall få arten, det jo Langesund. Da. Der det kjente plasser og gode muligheter for å få røkner. Og det ikke noe spesielt hemmelig i de plassene heller. De ikke veldig store i snitt. Men med tanke på Super Grand Slams og så videre, så kan det være lurt å også få en liten en. For det nok ikke, jeg tror ikke det blir nesenlønn av røkner på listene. Nei. Men er det registrert noen i Bergen? Litt greie vel med Østlandet, i og med at den inne. Ja. Rødspetta da, den jo egentlig, kan jo fiskes hele året, men mars til september, det jo en lang sommer, det jo beste tiden sånn sett. Og hvor jo basically bare jo lengre nordover du gidder å dra, jo større er det. Og det er nesten helt linjært oppover. Det piker vel sånn rundt Tromsø. Og fra Tromsø og Finnmark så er det, der har du maksstørrelsen, for å si sånn. Der er det driftfiske, det er viktig å holde bånd der, med noen korte stopp innimellom. Det er glidebånd med 1-0 jodkrok og litt bling. Både reke og makrell sillestrimmel, det funker. Det er best med, skal vi si, ja, makrell sillestrimler eller mageskinn av sei også er bra. Og de største individene. Fiske på sandbunn, 15-45 meter. Og cheatcoden der er generelt Finnmark, vil jeg si da. Tromsø og nordover. Det er enormt bra, og det er som samfunnet som neste, er basically helt identisk alt sammen. Bortsett fra at tackle har litt mindre kroker, og at du i all hovedsak fisker med reken og har ikke så mye strimler. Ja. Men der også er det lengre nord, jo bedre er det. Og for samflindere er litt mindre i kjeften? Ja, så du kjører kanskje to til fire krok på samflindere, mens du kjører 1-0 på spetta. Ja, så den jo helt lik, så nå hopper vi jo bare pent videre til seg da. Ja, ikke sant? Det jo høsten, september til november, når den store havseien kommer inn, beste tida. Og det jo Trøndelag og Nordland som gjelder for de aller største luringene her. Best jo spinnfiske med jig. Du heldig og ser i overflata, så kan du kjøre popper, men... Kjøre jig i størrelse 80-250 som du kaster rundt, fisker pelagisk øvre vannhalvdel, strømutsatt områder med byttefisk tilgang. Da. Det er igjen viktig å bruke ekkoloddet. Cheatcoden der er jo Moskenes-straumen, ja, den er jo... som er enormt bra. Og så rundt Frøya Hitra så er det også enormt mye bra storsei hvis den skal ha de 110 pluss kvantmeters seiene. Ja, vi hadde jo et ganske bra seifiske her på slutten av sesongen i fjor. Ja, vilt faktisk. Magnarsen var vel 14 kilo, den han endte til slutt, som ble den største som ble tatt. Lokalt, altså steinkast i vår fjord. Det er kjempebra det, altså. Det er enormt fisk. Hagelsund leverer. Ja, jeg har faktisk fått 12 kilo sei Skagerrak også, men det er noen år siden nå. Ja, men da er vi over på min favorittfisk i verden. Fattfinnefisken! Ørjetten!
Nå skal jeg ha en digresjon med en gang, for jeg vet ikke om du har sett i meldingsinboksen vår på Insta i dag. Jo. Ja. Eller ikke meg. Nei, du har ikke fått med deg det, for det hadde du kommentert. Vi har da en kar, siden jeg har joket så mye med fettfinne og sånn. Det jo min favorittfisk. Altså, eller favorittarter, fisker i flertall. Sånn at jeg har fått en til å lage en oppskrift på fettfinne. Så han har da fått levert 25 fettfinner nå, så han skal prøve å lage noe. Altså han en supreme kokk, fisker vel for Team Rogaland eller noe sånt, og skal lage en oppskrift på fettfinner som skal serveres til Sime. Ja, det jo, det enkle svaret der jo bare å kjøre en sånn haifinnesuppe. Ja. Ja. Det må bli mye av det samme. Ja, det... veldig mye mer eksklusivt selvfølgelig, ja. Ekstremt mye mer eksklusivt, men kanskje kan bruke noen av de samme tankene som haifinnesuppe. Ja. Jeg tenker jo at altså, det jo sikkert veldig mye bra næringsinnhold i, så sant at det ikke er opptatt fisk da. Omega 3 og ja. Flotte greier. Det står Henrik Kristoffer Øvregård for. Han står da for fettfinneretten 2024. Du skal fiske i stund da, hvis du skal ha sånn familieselskap med fettfinnesuppe. Den blir kanskje litt tynn. Jeg tror det blir litt sånn som den der storyen med koke suppe på stein og så videre. Da, vi kan jo ta selv ganske fort, da, siden det veldig lite interessant for de fleste. Det jo mars til mai som best. Det Trøndelag og Møre som best. Dorging, spinnfisk og duppmeite veldig bra. Slup, wobbler, typ 10-15 cm. Bruk naturlige farger i varmt vann. Skrikende farger i kaldt vann. Eller eventuelt brisling, for eksempel, hvis du bruker duppmeite. Gode plasser. Odder, sørvendt i viker, blandingsbunn. Oppsøk varmere vann tidlig på året. 1-12 meter. Skitkål. Da vi 2 skitkåls, faktisk. Oi. Enten kan fiske med Jørgen i mai. Ja, han flink på det. Eller så kan du dra til Skjerstadfjord. Der har vi et ganske vilt snitt på sjøretdåringen. Der har vi sånn 4,5-5 kilos snitt på dårlige ørettene der. Er det nord, sør, øst eller vest, holdt du på å si? Førstafjorden? Ja. Det er på innsiden av Saltstrømmen. Åja. Shit. Den veien... Nå må ikke du digresjonere. Den veien sa jeg. Da har vi snart 2 timer. Ja, men 2 timer. Se litt på dårlig informasjon i Kjerstadfjorden, så får du litt bakoversveis på ørettene. Ja, det skal jeg gjøre. Mm. Skrubbe. Der det litt copy-paste på pingvaren. Mm. Det jo det mest effektive jo valding. Mm. Det også da april og september som er best. Altså. Liker ikke skrubba litt mer brakkvann? Det gjør for så vidt det, men det er helt nesnødd med skrubber på sånne sandstrender også ut mot havet. Altså. Mm. Så... Den liker jo for så vidt brakkvann, men den liker også egentlig alt. Den liker egentlig alt, da. Den tåler, den veldig hardfør. Mm. Sånn i brakkvannsområdet så det ikke så mye annen fisk som trives, så da det lett at man bare får masse skrubber. Mm. Så det ikke nødvendigvis bedre, vil jeg si, enn andre steder, sånn sett. Da. Observasjonen kommer jo fra fridykking, da. Ja. Tenker jeg. Ja, det jo bare en enkelt krok med reke på vandringen. Når du ser den, så jo, hvis du skal kjøre litt fra båt, så det jo glidebål med en 4 krok og litt perler og kaste litt. Og da gjerne på blindfiske, da, så gjerne brakkvannsteder og bryggeanlegg og så videre som bra. Mm. 0-10 meter. Mm. Spissgate. Den også en sånn fining som vi kan fiske hele året. Det jo Vestland, Trøndelag og Møre. Metoden blir jo akkurat lik som de andre skatene, egentlig. Det at du ligger rigger til en plass og ligger der. Og sjekker rangene sånn at du kan dunke litt. Bare løfte og kjenne at det ikke det henger noe der, egentlig. Mm. Og hver typ 3 kvarter så sveiver du opp for å bytte agnet. I hvert fall hvis det slimål, som det veldig ofte i nærheten på spisskattplasser.
Det jo glidebom igjen da. Og en typ 14-0 sirkel fin. Og så der viktig å gi en litt god tid, sånn som med hvitskattet, at det ikke klin til så fort det begynner å nappe. De bruker litt tid på å få det inn, altså. Mm. Og agnet jo også det samme. Du kan nok stort sett fiske med det meste, men det lite slimål, så det makrell sild som det beste. Og det mye slimål, så går det på litt mer hardføre, som hvitting og blåstål og sånne type fisker. Habitatet jo myk bånd, og det veldig ofte innerst i fjorder hvor det trives fra ja, i all hovedsak 120-250 meter. Ja, ja. Det der de fleste er, da. Du får det jo grunner og dypere, men rundt der det beste. Ja, der som vi har vært og fisket litt nå, da kan det være vi har fisket litt dypt da. Vi har lagt på 300 og nedover. Ja, nei, det nok sånn tradisjonelt og typisk nok det litt for dypt. Altså. Og så må du også ha litt helling da. Paddeflatt jo dårlig. Og de samler seg ofte, det kanskje 3-4-5 meter i fjorden, og så kommer du, når det begynner å stige da, i den skråningen, på en måte som ofte er helt i slutten av innerst i fjorden, i stigningen der, det typisk de beste plassene. Det, ja. I hvert fall de 5-6 beste spissplassene jeg vet om er sånn. Ja. Det altså, forskjellige fjorder. Du beskriver jo den plassen som vi har vært og forsøkt litt på nå. Det har blitt annet spissgate der inne på 300. Ja. Men det akkurat sånn som du sier, det en slakk oppover bakke, og så han går egentlig nesten slakt oppover til null. Ja. Så, gjør en test da på 170 neste gang, se hva som skjer. Det skal vi gjøre. De to første jeg fikk spiskaten i fjor, fikk jeg på 170 meter på Fireball. Ja. Mm. Ja, jeg fikk på en jævla skalle. Fikk på en skalle på 114 meter. Ja. Midt i en strømfjord. Yes, da, de sveiva jo rundt overalt, men skal du ha mest tetthet, så det de typene der da. Ja. Så det... Hva favorittfisk? Svart H. Ja. Den kan du fiske hele året. Og størrelsemessig er det jo lengre sør og øst du kommer, jo større er det da. Men finnes jo i hele landet. Endelig en fisk som er tassen i Møre. Ja. Det kanskje den eneste, vi får se. Ja. Metoden her, driftfiske. Det sakte driftfiske da. 0,3-0,4 knop. Fra bunnen og 5-6 meter oppover. Der det også lurt å kjøre paternoster med en 4-5 kroker, typ 2-0. Bruker jeg gjerne da, som kroker godt. Har jo fått de på 10-0 også, om 300 gram svarte på 10-0, men det er jo ikke det mest effektive. Men de kan tre seg inn på et anker, tror jeg, altså, hvis de får noe nok tid. Det er helt utrolig. Ja, altså, Simen får ikke en svær 300 gram søviktorsken en dag. Ja. Alt. Ja, det utrolig hva de får til. De har til og med fått flere på en enkelt krok. Ja, det... din bror fikk jo her nå to stykker på en 1-0 krok. Mm. Altså Vega. Blylåd Vega. Ja. Ja, det helt fantastisk å trese på ting. Så det en fordel det da, på noen måter, hvis man faktisk vil ha det, så sitter de stort sett. Ja, Agne er jo makrell og sild som det beste. Området, største er jo akkar er dritt. Dritt? Ja, du må ikke huske på akkar. Og svartån, akkar, ja. Kjempebra. Men det jo utrolig lite lukt i akkar. Da kan du nesten fiske med jigg, altså. Ja, vet ikke. Altså, våre saffer... Ja, kommer an på hvem deler akkaren du bruker, da. Så du bruker sånn strimmel av hodet, liksom, så er jo den veldig mager, er det ikke det? Mm. Jo, men du bruker hele... Akkar, som du, som du kjøper på Kina-akkar. Ja, du kan helt særlig annerledes. Ja. Hele den trener inn på kroken, så kroken sitter nede ved tentaklene. Ja. Da har du agen å vare ofte en stund nå. Ja, det er som egentlig er problemet. På svartvann, hvis du sender ned noen makrellstrimmel, så må du må ha mye makrellstrimmel da. Ja, eller mye agenstrikk. Ja, mm. Det også som sånn som jeg har på fingeren her, sånn der bandasjesak. Ja. Det faktisk gull på en del lagen. Kan det holde utrolig mye lenger, for alt av lukt og smak slipper jo ut gjennom den, mens ingenting blir spist opp.
Og sånn, hvis det for ille med slimål og sånn, tre på en sånn der fingerpølsebandasje på hagen, og så strikk rundt, så holder det kjempelenge. Ja. Nå er det, nå har vi kommet til... Men ja. Vi er ikke ferdig på Svartå. Nei, det var vi på Habitatet, det den nest siste apen jeg var. Habitatet på Svartå, den jo veldig mange plasser, men slake bakker, veldig sånn forsiktig kuperte områder. Så vil jeg si det beste størrelsefisk får du fra 150 til 300 meter, i hvert fall i Skagerrak. Mm. Vi har jo en plass hvor vi har sånn 55 til 58 hvert år. En del av de så og det faktisk en av de ytterst få gode artene vi har her i Skagerrak også. Ja. Jeg vil jo skryte opp at vi har funnet oss noen steder med ganske bra snitt her i Bergen nå. Ja, ser du har knekt noen koder her på stedene altså. Så, hvor dypt kjører dere da? 40-180 tror jeg. Ja. Omtrent. Ja, det, I slakebakker med altså, akkurat, altså det, det samme kuperingen og sånn som du sier ja. Og den dukker jo veldig ofte opp som bifangst på lange fisk og blåsende fisk også, da, hvis ikke du i de alt for loddrette veggene en slitsom fisk egentlig bortsett fra de gangene altså, i fjor så omtalte jeg Svartå som en forbannet drittfisk da var han i listene heller Den verste dagen 20 jeg har vært borte. Det det. Da... Ja, det nest etter slimål, vil jeg si da. Men ja, den høyt. Svartalen var i listen i fjor. Mm. Var han det? Ja, det var han, ja. Beklager. Jeg har ikke kontroll på det. Ja. Det var en drittfisk i fjor også. Etter du har fått den du skal ha, så har fått en stor en, så etter det så det drittfisk. Den kjempegøy frem til du har fått en svær en, og etter det så det drittfisk, ja. Mm. Ja. Men... siste arten. Denne, her må du lære oss. For at, Er det noe cheat code på Svartå? Jeg kan ta en tur med deg. Ja. For en sånn... Kommer over 50 i hvert fall med god margin. Ja. Men altså, nå vi kommet til siste arten. Jeg skal introdusere den litt, fordi at nå må du lære oss, for at vi skal vi drive og lære videre om en par ukers tid. Mm. Så kjør på med siste arten, og det en torsk. Det torsk, og det som jeg har skrevet i huskelista mi, det jo hvordan ta de største. Det kommer å få mest torsk som du får med pilk og opphenger og så videre, men skal du ha de virkelig store, så det skreien i mars-april som tingen. Månedsskiftet rundt der magisk. Andre halvdelen av april så begynner det å bikke litt nedover som regel. Det varierer litt fra sesong til sesong, men medio mars til medio april, da treffer du hvert år. Og jo lenger nord du veger da, jo større blir fisken. Det helt linjært. Og Lofoten jo kjent for de store mengdene, mens Finnmark jo kjent for de store beista. Mm. Der tar jo 40 kilo pluss hvert eneste år. Det sjukt. 30 kilo tar vi hver eneste uke. Så der det vilt på den beste tiden. Skal du ha de store skreiene, så skal du ut i båten, se på ekkoloddet, finne stimene. De står jo pelagisk ofte over der det 50-80 meters dyp. Mm. Der står det liksom akkurat ut på Mollabakken, eller på brekket der, på dype brekket. Der samler de seg som regel. Bare kjør rundt eller ser på ekkoloddet og fisk over stimen. Ikke slett ned i stimen, for da får du... medium og små størrelser. Kjør en jig 350-500 gram. Fisk en 5-10 meter over slimen med det samme fargen som kveite, rosa eller naturlig. Eller selvlysen har også vist seg veldig bra til tider, sånn gulgrønn jig med selvlysene. Det som klart at de største fiskene i stimen, de kommer opp og tar, mens de andre, de tør ikke å forlate stimen. Nei. Det en sykdom for å prikkfiske de største fiskene i stimen. Og cheatcoden der jo rett og slett typ sørøya i mars. Ja. Da, hvis du kommer deg ut på med båt, ikke du blåser inne, så det nesten garanti på 25 kilo hvertfall.
Ja, for å sitere Bilal på det, så er det her oppe så kan du gå tørskod over fjorden i mars. Mm. Ja, vi har hatt vi har vært der oppe på Neskerøyfisk og det magisk, altså det ikke bare å hente alt den vil hele tiden, det faktisk litt dagene varierer litt der også. Mm. Men hvis du skal gi oss noen sånn skikkelig pro-tipp til vi skal jo ikke så langt nå, men vi skal jo til Ålesund. Da det, må du se litt på hva slags snittstørrelse av torsken tradisjonelt tas der da. Mm. Og justere bait etter det. Mm. Og så det da om du skal ha jeg liker jo egentlig å fiske med, med jig uansett da. Men det klart hvis du skal ha mest fisk da, og få størst sjans for denne premien kanskje på den snittvekta da, så, så det jo det beste rett og slett med en pilk med et par oppleggere. Da kan du jo øse fisk, men fisker det fiske i egen båt, eller sånne fellesbåter? Ja, det fellesbåter, men vi har en som har tilbudt seg å låne oss en skjærgåttipp nå. For det også et problem med liksom, fellesbåter, at folk bruker litt sånn bananpilker, det ganske dumt når det mange snører i vannet. Mm. Og de som skyter ut til sidene. Ja. Og da får du mye feilkroking av fisk også, det jo en del av oss som synes at det en uting. Mm. Bare å ha med satt i det pilkene med dobbelt trebbelkroker seg i begge ja, og så, så skyter ut til siden av begge pilker og sånn, den huker jo tak i alt som der nede når du legger den midt i stimen så. Mm. Men ja, det tradisjonelle funker jo bra på matauk, skal du ha sånne rundt 10 kilo så har det sære pilk og ja, jeg vet kanskje ikke kjørt mer enn en opphenger da, hvis det potensielt opp mot 15-20 kilo, for det kan være plundret når, hvis du får på tre sånne på en smel. Ja. Det kan bli litt mal. Ja. Nå får ikke vi så god tid til å fiske når vi der, for vi skal drive oss og lage podd live ute i båt, ja. Og holde på med ting. Vi skal drive med ting. Ja. Så, men vi skal fiske litt da. Vi må jo vise litt muskel når vi der. Ja, jeg må få på en brukbar... brukbar en i hvert fall. En kjempetynn en på 18 kilo. Ja, det korrekt. Ja. Faktisk. Så. Sånn tynn og lang. Er det en havål? Nei, det en torsk faktisk. Ja. Men, altså, vi må snakke litt grann om den informasjonen som du har kommet med nå, for det, du og Simen nørder jo noe voldsomt. Jeg vet at vi har en lang innspilling på gang her nå, men du har jo hentet mye informasjon fra et sted, eller flere steder, eller det der å nørde statistikk. Denne oppskriften her, følger du den slavisk, så gjør du det bra i havfisker. Ja, så det jo det meste her har jeg bare skrevet egentlig på frihånd. Det en... 4-5 arter da, hvor jeg har på en måte måttet ha litt sånn sidemannskontroll på fiskeskolen og Asker og så videre, men det meste har jeg bare skrevet ned egentlig også. Mm. Det kan jeg si, også sånn som på artsfiske da, der har de jo statistikk på når det blir tatt flest og så videre. Mm. Men den jo også veldig skjev da, for folk, det ikke så fryktelig mange som fisker i januar eller desember. Nei, nei, selv om det den beste tiden så får du nødvendigvis færre spalter da. Mm. Det en ting jeg har drevet opp som jeg driver og jobber med er jo da hvordan man skal statistisk forskyve fordelingen her, fordi antall arter som har tatt flest i juli den vesentlig ja. Ja, for da jo alle ute i båten, ikke sant? Og da det digg å fiske og mange dager og ja. Men det, så blir det jo skjevt, men det mer viktig kanskje å se etter gytetider og sånne ting da, som både mer relevant. Da det store ansamlinger av store individer som viktigere enn når Ola Nordmann fikk sin torsk på 3 kilo, om det var mai eller august. Det liksom litt irrelevant. Ja, så vi burde egentlig funnet fram de største individene. Ja. Men det gøy å sitte og følge med når du prater, for det, Simen har jo laget et skjema nå, han jo litt sånn her Excel-nørd nå. Det er lov å si at dere litt Excel-nørder begge to. Ja, vi glad i Excel. Ja, og det mye av den informasjonen som står i Simens sitt ark, som stemmer ganske godt overens med det som du kommer med. Så det, dere har jo gjort et eller annet arbeid som forenlig med hverandre. Det var jo egentlig litt det jeg var ute etter i dag å se. Du skulle bare kvalitetssjekke det. Ja, egentlig kvalitetssjekke deg. Ja, det helt korrekt. Og ikke jeg bare sitter og finner på ting. Ja. Så, men ja, dette var jo en spesialepisode. Dette blir spesialepisode. Ja.
Tusen hjertelig mange takk for innspilling nummer to, at du gidder å bruke tid på to idioter på tur. Å bruke tid som på fiskerelaterte ting, det altså, sier man aldri nei til, ikke jeg i hvert fall. Så det bare kjempetrivelig. Ja. Nei, men det sier vi... Jeg har fått lurt noen, da. Ja, satt på at du har fått lurt noen, ja. Satser vi også på, faktisk. Så får dere fasit nettopp på e-post. Ja, vi, det derfor jeg tenker nå at skal vi ha litt tid igjen i kveld, så sier vi tusen hjertelig takk til dere som har hørt på. Vi ses på Bytorsken i Ålesund. Det gjør vi faktisk. Og jeg og Lars ses fredag 13. september på døra hos Lars. Ja, jeg kommer i april faktisk. Så da får en dag med karaokeapparatet. Hvis han ikke hvis han ikke er hjemme da, så får han et forklaring, eller jeg får et forklaringsproblem hvis han ikke blir funnet etter den helgen, tror jeg. Ja, det mer sånn det. Du må huske å bestille litt vindstille vær også. Vi må ta med det bare en gang. Hyggelig å være her. Da stopper vi den. Det nice. Det nice? Ja. Det nice? Ja, det nice. Nice? Har du fått fisket noen siden sist? Nei, nesten ikke. Jeg har ikke fisket, jeg vet at du har fisket. Ja, jeg har fisket. Det, har vi laget sånne ting hvis det sånn?